Måten vi jobber med filer og programmer på data er stadig i endring. Jeg har alltid skyen, har du kanskje hørt noen si. Det synes jeg ikke virker så veldig betryggende og sikkert. Men hva er denne skyen egentlig? Når jeg begynte å jobbe med datamaskiner på 90-tallet, så lagret jeg alle mine dokumenter på disketter. Jeg synes det var en kjempefin oppfinnelse. Jeg kunne ta dem med meg, og jeg kunne kopiere det over til andre venners maskiner hvis de trengte de samme dokumentene som meg. Etter hvert så kom brennbare CD-er og DVD-er og eksterne harddisker og minnepinner. Men felles for alle disse lagringsmediene er jo at de kan rotes bort, eller ødelegges, eller stjeles, eller i verste fall slukes opp av flammer. Her kommer skyen inn i bildet. Skyen er egentlig et annet begrep på en rekke dataparker plassert rundt om i verden. Og hvis du laster opp dokumentene dine eller bildene dine til disse dataparkene, så lagres de og speiles sånn at det finnes flere steder. Dermed beholder du det som er viktig for deg, selv om katastrofen skulle inntreffe. En annen fordel er at alt er tilgjengelig på flere plattformer. Du kan se bilder på mobilen, eller på smart-TV hjemme, eller på nettbrettet. Eller du kan sitte og jobbe med et prosjekt på skole-PC-en, og fortsette med det hjemme på Mac-en når du kommer hjem om kvelden. Det er også blitt mye lettere å dele med andre ved å gi tilgang til de filene du ønsker de skal ha. Stadig flere tjenester og apper er tilgjengelig i skyen. Vi har bare sett begynnelsen. Men det er viktig å være kritisk, og det er viktig å finne ut om du stoler på leverandøren. Likevel så finnes det mange tjenester som vil passe deg ganske godt. Jeg håper at skyen er blitt et mindre svevende begrep for deg nå. Del meg gjerne videre